Jeg er sjokkert. Olav, dette her er ikke greit. Yes. Men Jesus, Maria og Josef. Vi er sjokkert. I like big books and I cannot lie. Hva har du der? Her har jeg tvillingbiografien til William Jim Reed. Mm-hmm. Jesus and Mary Chan. Den boka her skal vise meg voldsomt god, synes jeg. De er ikke enige om noen ting, men de er enige om den. Ja. Har de fullført med andre setninger? Altså spennende å dykke ned i. Eller inn i. Det du holder i hånda, Jakob, det er jo bokversjonen av en av de siste årets store podcast-sensasjoner. Tyler Mankoens sønn av David Allan Coe, for øvrig. Ja. En litt rabiat i country-kissen. Ja. Sin prima podcast-serie Coke & Wine Sons. Her har han tatt steget fullt ut i forfatterverden, bokverden, og laget podcast-utgaven av historien om George Jones, ja, og Tammy Wynette. Så dette er bokutgaven av podcast-utgaven, ja. Ja. Av historien om. Korrekt. Ja. Eneste artisten jeg har lest to biografier om, ja, er George Jones. Skal jeg lese den tredje? Ja, ja, det skal jeg. Ja. Jeg skal lese den her også. Mm. Gjør det. Ja. Sett av halve lørdag. Da går jeg og leser den her. Men mens du leser, så skal vi få besøk i dag. Får vi besøk av noe som har blitt et av Norges største band. Ja. Nummer 4. Kaisers og Dønneboys, watch out. Ja, virkelig. Og de er et norsk band med egen vilje som imponerer meg. Ja, dette er jo plate nummer 5 fra nummer 4. Ja. For å forvirre folk. Mhm. Har de fylt Spektrum, har de ikke jeg? Jo da. Ja. Og Voldsløka neste. Ja, ja. Imponerende gjeng med flere. De er jo i viseland. Ja, litt sånn jassa visepop. Som høres strengt ut for noen, men fader, altså, nummer 4 trekker jo nivå opp så bra. Og er til voldsom inspirasjon for en ny generasjon med folk som har noe på hjertet. Og de skal spille live i butikken i dag. Klokka 1700. Nummer 5. plate med nummer 4 klokka 5 hos Big Dipper i dag. Det kommer til å bli stappet i kjappa, men det kommer til å være plass til deg også. Hvis du er så uheldig at du bor i et annet fylke, deg om det, men du kan bestille platen nummer 4 og få den signert. BigDipper.no. Helt riktig. Så kan du søke opp platen. Alright. Gleder oss. Vi går videre. Vi liker at dette er en god fredag for folk som har tall og bokstaver i bandene sitt. Det er det alltid. Men Elephant 9. Må ikke forveksles med Elephant 6, eller kan det? Nei. Elephant 9 med Terje Rypdal, ja, som ikke kan forveksles med noen. Nei. Slettes ikke. Ja. Distinkt type på mange måter. Svært. Utrolig flott å høre lyden hans i denne settingen. Mange av dere har hørt det før, sammen, ja, med Elephant 9. Ja. Dette er et opptak fra Nasjonal Jazzscene Victoria i Oslo, tilbake i 2017. Mm. Det går jo unna. Det går unna, og det er svært dyre mikrofoner, heldigvis. Ja, det var krutt i påsen den kvelden. Anbefales ganske tøft, altså. Catching fire, ja, det er beintøft. Elsker det. Nydelig. Ok, tøffere enn deg og meg er alle andre. Og alle andre, det er Amyl and the Sniffers. Emil og hennes Sniffers, platen 5? Jeg tror det. Ja, nummer 5 fra de også. Mm-hmm. Nå skal de overta verden. Og verden kommer til å bli et mer forvirrende sted, men også et sted med voldsomt tempo. Ja, og punk skal jo være gøy. Punk skal være gøy. Men alvor kan også være gøy når det går fort. Som du gjør på Emil & Sniffers, for det er jo et litt sånn besk blikk på liksom verden omkring. Det er vanskelig å ha noe annet, egentlig. Ja, men samtidig som det er jo selvfølgelig artig. Men lite snev av alvor. Ja. Møt krisen med ekstremt mye energi er vel løsningen som Emil kommer. Er det mulig å få kjøpt et slag i magen, spurte vi. Ja, sa Emil, og kom, ja, og der er løs på oss. Veldig bra. Åpningslåta, en årets beste låter. Kick-ass plate, vi tar denne og en stekepanne mot bakhodet og ønsker, ja, god helg. Yes. Veldig bra. Vel, leverandør av kvalitet siden
tidenes morgen, Chuck Prophet. Ja, profeten ble litt syk. Dro til San Francisco for å bli frisk. Mm-hmm. Var det ikke før etter at han var i Oslo sist? Ja, det er ikke mulens det er før. Litt usikker. Ja, ja. Uansett, han gikk på en bar, som han gjerne gjør i San Francisco og andre byer. Mm. Oslo til og med. Og hørte på litt sånn cumbia-musikk. Det hadde han ikke hørt på så mye før. Han likte den. Og det har han prøvd å bake inn i den nye platta si. Wake the Dead. Han var jo død med selv, stakkars. Så han kaller det en slags sånn latin-plate. Jo da, du hører litt rytmer og litt sånn, litt maracas. Nei, ikke så mye side. Nei, det mer kombi, altså mer... Hva er det egentlig? Nei, det vel mer... Altså, det er mer... Det er mer hva heter det? Latinamerika. Det heter Cuba, liksom? Ja. Bra kuler. Ja, men først og fremst er det rock. Først og fremst er det rock, ja. Ja, ok. Landskapet, film. Ja, det er jo... Man hører snev selvfølgelig av Green and Red der. Ja. Selvfølgelig. Los Lobos. Ja, ikke sant? Ja. Chuck Prophet er altså en fyr som alltid står opp med det riktige beinet først, og denne gangen har han tråkket inn i cumbia. Bra plate. Vi skal til Norges venninna, Beth Hart. Bluesens kraftsentrum. Ja. Er det bluesrockete? Ja. Ah, ja. Er det solid? Ja. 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 Er Slash med? Ja, hvis hun husker å ringe. Ja, han er med. Så da er egentlig helt klart, da. Nydelig, helt nydelig. Slash er ikke med på plata til Dan Reeder. Det er heller ingen andre. Nei. Dan Reeder er geniet som bosatt seg i Nürnberg, for han giftet seg med noen der, men er amerikaner helt inn i sitt bittelille bankende hjerte og skriver veldig mange låter om det. Her er det låtideer nok for 26 plater. Men alt er presset inn på 28 låter, eller noe sånt, 27 låter, hvorav en er en cover av Merle Travis, og Hungry Heart ikke er en cover av Bruce Springsteen. Fantastisk tekstmateriale, men også vakkert. Han står jo for påstanden at han synger like fint som Van Morrison, og kliner på en tre. Og spille tre grep på en hjemmelagd gitar, ja. Og alle blir misunnelige. Og de gir jo applaus for det. Ja. Vet du hva du mener det? Ja. Du er veldig glad i Dan Reeder. Fryktelig glad i Dan Reeder. Han er liksom min, men jeg er villig til å dele med andre. Ja, du har prøvd. Jeg prøver fortsatt. Jeg liker godt den, la oss kalle det singeren som har slått før platta. Aner ikke hvilken det er. Den handler om en dame som har slått meg for 50 år siden. Ja, 52 years ago. Fremdeles litt bitter. Husker du som du var i går? Fremdeles litt bitter. Hun slå opp hun. Han er jo først og fremst en multikunstner. Han er jo kanskje først og fremst en maler. Han lever av å være maler. Og en sånn visuell kunstner. Han er langt flinkere til å lage låter enn til å male. Ok. Ja, vi noterer. Ja, helt. Dette er jo for øvrig også en artist som John Prine, som vi setter høyt, som han satte veldig, veldig høyt. Dette er en måte mannen John Prine, som han hadde bestemt seg for at han, Dan Reeder, han skulle han signere. Dan Reeder sendte demotype et sted, og det var til Old Boy Records, plassenskap til John Prine, som ikke ga ut plate med andre enn John Prine på den tiden, egentlig. Nei. Men Dan Reeder sendte den bare dit, og John Prine ga det ut. Ja. I og med at han har en fremdeles base i Tyskland. Jeg tror kanskje det. Jeg var i Nürnberg, jeg så den ikke. Låta Old Socrates. Ja. Lurer på om den handler om filosofen eller fotballspilleren. Det skal vi finne ut. Filosofen. Tror du det? Veldig bra saker. Hør på et eller annet med Dan Reeder, der du finner et eller annet med Dan Reeder. Han opplyser deg, og du blir lykkelig av det. En annen filosof, det er Marshall Mathers. Yes! Noen trodde han hadde gitt seg. Han trodde vel selv på en måte? Ja, kanskje. Men så fant han tilbake til noen greier da. Og det, han ringte noen gamle studiekompiser. Og har vel kanskje laget sitt beste album siden klippet til 2018. Det er på 20 år, kanskje. Hei, bra. Ja, det her var ganske gøy, altså. Ja, du kan putte en rapper i en kiste, men du kan ikke grave den ned, eller noe sånt. Jeg synes det var gøy. Veldig bra. Fantastiske evner. Og klokkeklar tro på seg selv. Ja. Heia. Kollegaer i Norge. Jep. Eminems kollegaer i Norge. Blokk til blokk. Blokk til blokk. Ikke den blokk til blokk, men denne blokk til blokk.
Hvem er det? Det er Don Martin. Don Martin, Fela og Castro. Jep. Yes. Mm. Veldig ny. Warlocks hyllende cover. Det viktigste i verden var Warlocks og sånn kabel-tv. Og Sprayboks. Og Sprayboks. Mm. Og evner til å rappe. Bra jobba, gutter. Yes. Mektig. Lady Gaga har vært med i film igjen. Hun har det. Hun gjør det jo bra der. Jeg har sett den bare gå opp til flere ganger. Denne filmen er jo omdiskutert, men denne plata får mye ros. Ja. Ingen har sett den. Nei, men hva skal man kalle musikken her da? Det er jo veldig ugagask. Ja. Det er nesten litt sånn swing-assette, sånn styrk på det hele. Litt sånn kabaret-feel. Ja. Men jævla catchy, da. Filmmusical gjort på Gaga-måten. Ja, catchy og rart. Ja. Sånn som hun er. Hun er catchy og rar. Hvis noen kommer inn og spør deg etter, har du noe ukulele-musikk? Hva svarer du da, Jakob? Selvsagt har jeg det, sier jeg. Prøv denne. Jake Shimabukuro. Mm. Jeg tipper han er fra Hawaii. For der tror jeg Mick Fleetwood bor. Ja. Med surfbrettet sitt og orkideene sine. Mm. Mick Fleetwood spiller trommer. Hater Sonny... ikke gode trommiser. Nei, jeg gjør ikke det. Sonny Landreth, en ganske så fremme fra blues-gitarrist. Mm. Han spiller følgelig gitar. Ja. Så det er vel ukulele-blues der da. Ja. Så da raser vi oss gjennom side 1, og så gleder vi oss til side 2 som består av White the Shade of Pale, Still Got the Blues, Rockin' in the Free World og Songbird. Ja. Ja, da er det bare å klappe dem inn igjen etterpå. Ja. Vi har også nye platter. Den finske progrockens høyeste beskyttere, det er guttene med det veldig lite finske kriminalet, Von Herzen Brothers. Von Herzen Brothers. Ja. Mm. Her har de visst en prøvd å ta steg ut i litt bort fra progrocken. For å bli stadionrockere. Ja. Det er jo først og fremst progrock. Ja, du kan ta gutta ut av progrocken, men du kan ikke ta progrocken ut av gutta. Nei, kan ikke det. Den nye gode plata til Bad Bad Not Good. Jakob har vært en skeptiker lenge. Ikke nå lenger. Ikke? Nå skal vi spille i kjappa. Ok. Forklar. Forklar. Nei, jeg skal spille det. Sjanger. Nei, ikke sant? Det er jo... vi er ikke postrock. Vi er ikke jazz. Vi er Bad Bad Not Good. Ok, jeg skjønner. Ok. Erlend Viken Trio holdt en legendarisk konsert her i butikken for ganske lenge siden, og det er med stor glede at vi inviterer den tilbake. Dette er folkemusikk-inspirerte saker, og folkemusikk-saker på en ny måte. Og felespilleren har vært min nabo, så jeg har hørt mer av han enn det dere har, og jeg gleder meg til de kommer for å spille i kjappa, og vi har valgt å be dem komme og ikke plugge inn PA-en, og du bare kan stå litt nærmere, så kan du oppleve Erlend Viken Trio på sitt mest ulmende og direkte inne på Big Dipper. Dette er fagfolk. Dette er fagfolk. Men det er jo også nyskapende på den måten at besetningen, hardingfele, elektrisk gitar og kontrabass, sjelden gjort på denne måten før, altså, hvis noensinne. Nybrottsverk. Den låter kanon. Kjempekritikker i dag, som jeg, i avisen. Den leser jeg. Mhm, jeg også. Erlend Viken Trio. Laura Marling Trio. Laura Marling. Nei, Laura Marling. Punktum. Meget talentfull. Ja. Og etter hvert også ganske rutinert. Ja. Sanger og låtskriver. Hun har blitt mor siden forrige platte. Ja, det var jo igjen forrige platte. Kanskje hun har blitt mor igjen, da? Ja, for det forrige platte var jo en... nei! Eller var forrige platte en plate til barnet som ikke fantes ennå, og nå ja, finnes det? Ja, sånn tror jeg kanskje det var. Sånn var det. Ja, ja, ok. Laura Marling, jeg var tidligere en av de første artistene som drev med kassegitar, som jeg beskrev som astrofærlig shit. Fordi at, altså på en positiv måte, okay. Fordi det, den Semper Femina var jo en oppfinnsom, krevende og svært treffende plate. Ja. Mens etter det så har det gått litt i elektronisk land i samarbeid med han andre fyren som jeg ikke bryr meg så mye om. Men her er vi alene. Ja, så å si hele akustisk. Bra. Mm. Vet du hvem som er enig i det? Mange. Den som er hennes største fan. Ikke i kroppsbygning, men kjempestor. Jimmy Page. Oi. Jimmy Page, kjempefan av Laura Marling. Og det sier noe om
kunnskapen en sånn, du vet, sånn Jim Page-spiller folk. Bert Jansch inspirert, ja, ja, ja. Skært ting ja, ja, ja. Som han... Ja, ja, ja. Bert Jansch er en ja. Referanse her. Ja. John Martin også, kanskje? Ja, absolutt. På ja. Måten man spiller gitar på. Ja. Så i Erlend Wiken-trion tar jo norske folkmusikken inn i nye bilder. Lauren Marling tar den britiske folkmusikken inn i... 2024-tallet. Inn i 2024. Bra plate. Ja, veldig... Bra Laura. Fantastiske greier. Utsolgt akkurat nå, forstår du nok, men ja. Kommer snart inn igjen. Og så skal vi krangle litt. Vi skal diskutere nå om, det, om dette her er en ny plate, eller om det er en reutgivelse. Mm. Nei, det er ikke det. Jeg tenker jo at alt som er liksom spilt inn for lenge siden, og kommet. Men, den, men du har jo også rett, ja. Olav. Ja, vi skal lage en egen ekstra nyhetssending om det her. Men dette her da, det er fra Elemental Music, mm. som er flinke folk. Yep. De har tatt tak i opptakene som Chet Baker gjorde på slutten av 80-tallet. Mm. I Norge, ja. Som, er det Egil Kapstad med her? Jep, Kapstad. Terje Venås bass, og ja. Han, Philip Catherine. Ja. Han er vel ikke norsk, tror jeg, men... Men noen ble spilt i Norge, og noen ble spilt i Frankrike. Ja, det tror jeg du kanskje har rett i. Men dette er jo fra de samme sesjonene som ble til plata Blåmann, Blåmann. Yes. Jan-Erik Wold var med, og leste fra sine dikt. Ja. Jasset poesi på norsk oppå. Ja, dette, her er jo Jan-Erik Wold, så vidt vi forstår, ikke deltakende. Ja, han er ikke med. Så dette er opptaket uten Wold. På alle mulige måter. Ja, uten Wold. Noe av det siste Chet Baker rakk å gjøre, og det låter jo magisk. Dette er jo fantastisk musikk. Så enten du liker det med Wold eller uten Wold, der er det altså... Making whoopee, ja da. Og Blåmann, Blåmann. Veldig godt at Elemental har fått kloa i det, sånn at de kan gjøre det med knakende god lyd og det hele. Mm. I noen gamle, sikkert studiolokaler i Kansas City, så fant noen både tidligere utgitte og noen tidligere uutgitte opptak som de ikke trodde eksisterte. Nei. Med Charlie Bird Parker. Men dette må bety at de bare rydder der hvert 15 år, liksom? Ja. Cirka. Det er ikke ofte nok. Så dette er et set med opptak gjort i en 10-årsperiode mellom 1941 og 1951 med geniet Charlie Park. Ja. Han kunne blåse i gitt. Det kunne han. Mm. Noen blåser jo i denne platten her, som holder i hendene nå. Dette er en platte mellom James Blake, en fremme fra elektropop-kar. Ja, han synger lyst. Ja, og spiller på... har knotter på instrumentene sine. Og han rapperen som har blitt indie-rocker, psykedelia-rocker, ja, Lil Yachty. Først og fremst en eksperimentell artist, ja. Lil Yachty. Ja. Mm. De begynte, en av de sendte den andre en Instagram-melding. Og det ble til slutt til dette, noen kaller det et makkverk, andre kaller det et mesterverk. Ja. Plata kom tidligere i vår, og har vel splittet fansen både til Blake og til Lil Yachty, sånn på midten. Perfekt. Ja, så vær så god. Her er det bare å høre og krangle. Det høres ut som noe for meg. The Pixies låter jo alltid som noe for meg når de har fått ny bassist, ikke sant? Ja, og hun er også veldig god til å synge. Mm-hmm. Spesielt å kore. Ja. Det låter jo ikke som Boston i 1990, det her. Det er jo ikke noe annet som er heller. Nei, men kanskje på godt og vondt. Dette låter mer som... på vei til Vestkysten. Ja. Frank Black er jo en låtskriver som beveger seg hele tiden. Jeg synes ofte det er en god idé når de prøver å høre seg litt andre løsninger. Joey Santiago, ass. Type. Riktig valg. Og den vakre stemmen til den nye bassisten. We can't remember your name, new bass player, but we will learn Emma, it. Emma, ja. Emma, like your voice. Lone Justice, det var jo et fabelaktig band. Ja, stemmer på. Som på Maria McKee. Mm. De skulle jo bli verdens største band. Det hadde jo Geffen bestemt seg for. Mm. Det ble de ikke. De ble det i Halden? De ble det i Halden. Og så ble det delvis i Los Angeles, og så imploderte de. Ja. Dette her er ved hjelp av tårer, svette, kjærlighet og teknologi, så har de klart å lage Lone Justice. Det er vel tredje album. Det består av opptak de gjorde i yngste studiosettinger, og fra noen barer og andre egnede konsertlokaler. Ja, ja.
Som, så har de klart å lage et slags tredje album da, eller et slags. De har klart å lage et tredje album med originalbesetningen. Ja. Godt gjort, i og med at i hvert fall en av de har gått bort, og det er blant trommisen. Ja. Don Heffington, han har gått bort. Her gjør de en, i mine ører, framifra versjon av Teenage Kicks. Åja. Kan du linken mellom Purple Sharky og Maria McKee? Nei. Maria McKee skrev jo låta A Good Heart. Ja, og hun gjorde det, ja. Purple Sharky fikk seg en stor solo-hit med. Stor hit. Ja, midtattallet. Ja. Verdensomspennende hit utenom Halden. Ja. Også en fin versjon av I Will Always Love You. Ja, og nydelig. Dårlig låta. Jeg synes det er en god idé. Ja, så bra. Bra band, bra flotte. Per Gessle med Allman Brothers, er det det vi ser her? Allman Brothers? Ja, det. Ja. Det ligner i hvert fall. Det ligner veldig på Allman Brothers. Dette er Greg, der har vi Dwayne, og der har vi Dickie. Per Johan. Ja, så er det så fint. Ja, Dickie Betts var det der. Ja, Dickie. Ja. Dickie Betts. Mesterpop fra Halmstad, han har samlet sammen med han, ville ha besøk. Fikk med seg en hel haug av svenske popartister til å synge duetter på låter vel som, jeg tror både det er noen gamle her og noen folk av nye. Er det de han har gitt ut på singler også, bare for å gjøre det upraktisk? Ja. Ja, men det er bra. Lena Philipsson, som han turnert med, og hva er den heter igjen? Lisa Miskovski, husker du? Ja. Og Albin Lee Melda, han er jo relativt ny og stor. Kult. Har du møtt begge sine? Nei. Men jeg tror han er ganske hyggelig. Jeg tror han er veldig, veldig hyggelig. Jeg tror han må være det. Han er glad i Tom Petty, vet du. Ja. Den hyggeligste av disse fire her, det er Graham Nash, tenker jeg. Jeg har bare, bare møtt Neil Young, så jeg vet ikke. Ja, var han hyggelig? Ja, han var stein og hyggelig. Mm. Riktig, på vei opp av båten. Ja, med et kjempesort glass med røven. Ja, ja, nydelig. Fikk han et... Ja, ok. Ja, vi tar det derfra. Ja. Men dette er fra 1969, ja, som var et godt år. Det var vel en tre måneder etter at de spilte sammen på et sted kalt Woodstock. Så flyttet de seg ned. Det tok jo et stund, tok en stund å dra fra Woodstock ned til selve byen, eller tettstedet New York. Mm. Så dette er et tidligere utgitt, men jeg tror ganske mye utlegget opptak. I hvert fall fra samme tida, fra Film & List. Mm. Mye gode opptak som har gjort der. Ja. Alle fire har vært involvert i prosessen og ferdigstillingen av produktet Jakob Over i sine to ender. Ja. Crosby ikke så mye. Nei, men Graham Nash litt dedikert til ham da. Graham Nash litt mer. Tusen takk, gutter. Steven Stills og Neil Young, de har stått for mesteparten her. Ja. Helt uten å krangle, visst nok. Ja, jøss. Yes. Ja. Imponerende. Harmonisk gjeng der, altså. Ja, veldig. Og to sider med akustisk musikk, to sider med elektrisk fra film. Nå skal vi hylle folk. Dette er en hyllest til sanglåtskriveren David Olney, som hadde en ganske, hva skal jeg si, spektakulær måte å ta heisen opp til det evige øvingslokalet. Han sto nærmest på scenen i 2020. Ba høflig om unnskyldning. Så tok han to skritt til venstre. Og signa han. På konsert. Oi. Yes. Han var faktisk ikke om unnskyldning før han gikk. Ja. Han var jo en del av dette, hva skal vi si, relativt eksklusive selskapet. Det visste vi ikke på den tida, men i Nashville med Guy Clark, Steve Earle, Rodney Crowell, Townes Van Zandt. David Olney er nok en fyr som er mer kjent for å ha skrevet låter enn å ha sunget låter. Ja. Og det hører man jo, han var en god sanger også, altså, for all del. Blaze Foley. Ja, litt som Blaze Foley-stykke, men ikke fullt så rabiat, kanskje. Nei. Dette her er kollegaenes hjertefylte hyllest. Det låter veldig bra. Hør spesielt på Deeper Well med Lucinda Williams og Willis Allen Ramsey kan fremdeles å synge Git. Mulig. Dennis Gill. Ja da, masse folk som er med. Tatt med Townes Van Zandt. Ja, et utgitt opptak fra tidlig på 70-tallet, tror jeg. En annen som kunne både spille og synge, det var Lowell George. Dette er en plate som kom ut litt tidligere i år via Sweet Relief-festivalen. Ja. Mye bra folk som er med her også. Lowell George kjent fra Little Feat og Modus on Invention. Åja, ja, det har det selvfølgelig, ja. Mye bra greier her. Ben Harper. Bedouin? Du er den. B-B-man for de som husker han. Elvis Costello, med flere. Dave Allen. Kjempebra. Alright. Elvis Costello fikk ikke være med på plata til Slint for lenge siden. Den kom egentlig ut i 1980.
1989, oppfølgeren til den hvor de står i vannet. Nei, er det den før, er det? Ja, dette er debuten, ja, tror jeg. Ja, det er debuten, dette her. Ja. Sånn er det. Spider-Land er fra 91. Ja, Spider-Land er 91, ja. Ja, det er før det. Mm. Nydelig. Loto Emo Rock? Ja, eller Slowcore. Eller Slowcore. Ja. Alright. Jækla bra saker. Alt annet enn Slow, det var Blackmobile og deres, hva heter det, den heter så mye som Potty Mouth. Potty Mouth. Attitude er alt. Dette er jo Riot Girl, Proto-Amil. Blodklassiker fra 1992. Proto-Amil, om du vil. Ja, Proto-Amil. For å trekke linjer. Det er den der, det låter faktisk jævla bra for den neste, altså. Tror jeg på. Artig. Thunder Express. Alias. Dundertoget var jo, og Thunder Express var band som, strengen drev når han gikk ut av helikopters. Robert. Ja. Dahlqvist? Ja, noe sånt. Ja. Svensk i hvert fall. Robert Dahlqvist, gitargeniet, ja, han en slags kryssning mellom, hold deg fast, Mick Taylor og Wayne Kramer. Ikke Johnny Thunders? Nei, Johnny Thunders på klønna. Dette her presisjonsspill av en annen verden. Tenk deg tonen til Mick Taylor, ja, og det tempoet til Wayne Kramer på den måten, og da får du det som Robert Dahlqvist stod for. Noe av det raffeste jeg har sett av en gitarrist på en scene. Plattesamler fakta om platta. Den kom ut opprinnelig, det er 20 år siden den kom ut. 2004 kom det et knøttelite opplag. Mm. Nå kommer det et litt større. Det 1000x i hele verden. Ja. På hvit vinyl. Sjekk ut denne her, og sjekk ut Strengens solo, svenskspråklige soloplatte, som kom kort tid før han døde, som ville gjort han til en konge av folkparkene. Skulle vært det. Take it away. Helicopters sin plate Head Off er aller mest kjent fordi at den ble sendt ut til anmeldere i Sverige uten at de fleste av de ferska at alt her coverlåter av andre svenske band. Så omtalen sto, og folk mente noen ting om låtene denne gangen på plate til Helicopters. Ikke bare svenske band. Ganske pinlig er det ikke bare svenske band. Nei, okay, det er andre også. Dead Moon er med, vet du. Nei. Det er det, vet du. Ja, det er sant. Ja, NASA Strippers, da. Dead Moon er jo et svensk band like godt som... New Bomb Turks, da. De er jo fra Jævle. Se på noen. Men i likhet med meg så kjente ikke altså disse stakkars anmelderne til låtene fra før, da. Men her er favoritten Lekkerkutt, egentlig. Ja. Ja, hør på. Det er en svensk sånn punkklassiker. Ja, det er en svensk Dette var jo det siste Helicopters ga ut i måte før de gjorde comeback. Ja. Takk for oss, tjena. Ja. Sa de. Hei, hei. Hei då. Det er Larsen der. Ja, hvis du holder den, den er, dette er Ron Sexsmith, han fra Kanada, han fremdeles en veldig god sang- og låtskriver. Mm. Den her fra 2002, den kom med et knøttelite opplag da den kom ut på LP. Ja, vi fikk den aldri inn på Big Dipper på den tiden, husker jeg. Nei. Ron Sexsmith, vi hadde ikke et stort CD-utvalg med utenlandske artister på den tiden, men Ron Sexsmith, det hadde vi. Ja. For det er så bra. Retriever, som jeg holder i 2004. Første gang klippes på LP. På blå vinyl og på oransje. Geni, låtskriverhelt. Ja, og Annette Peacocks bejublede An Acrobat's Heart er ute i denne finfine Luminescence-serien fra ECM. Ja. ECM-platselskapet som er så viktig at de er liksom viktigere enn artistene. Unntatt når det kommer til Annette Peacock. Avantgarde jazzmusiker. Ja. Første gang også den platten er på LP. Fra 1998, eller? Det kan 2000. Ja. Et geni, sjekk også de tidligere tingene, og hvis du driver og hører på Frank Zappa, og lurer på, kanskje du skulle prøve noe annet, prøv tidlig Peacock. Gammel Peacock. Brilliant. Gammel Green Day. Hva din favoritt her, da? Hva det den? Jeg liker den Jesus of Suburbia. Du gjør det, ja. Er 21 Guns her, eller? Nei, den er på tegnet på. Da liker jeg den best. Ja. 21 Guns, den liker jeg, ass. Da var du sinte på Bush. Nå er den jo dessverre aktuell igjen. Ja. Dessverre, kan vi si. Bra platte, men ja. Kan jo lett brukes mot Trump, han her. Ja, det...
Det mangler ikke på ammo. Neida, Irland de har jo en del regnvær. De har også en egen ende til å ha bra pop- og rockband. Det har de, og så har de skoletimer hvor de lærer å spille som bitteliten fløyte. Ja. Og det er veldig mye musikk i skolen. Det fører jo til at de er et land med fryktelig mye musikk. Ja, og selv da i en regntung hverdag så klarte The Thrills å lage framifrå solskinnspop i 2003. So Much for the City, det er vel rett og slett navnet på både låta og artikkel, altså på den veldig gode singelen som ble en ganske stor hit. Nå tilbake på i platehyllene. Nydelige greier. Tonic. Jeg husker ikke at det er jeg spiller blant. Ja, Tonic. Klassisk amerikansk rockband, vil jeg si. Det er en god beskrivelse. Ja, det her er, kom også i brytning av slutten på 90-tallet til 2000-tallet, og var, hadde en slags MTV-hit, det her, altså. Ja. Ja. Klassisk rockband med MTV-hit, du vet greia. You Wanted More var det den låta jeg fikk på. Waxahatchee, denne kom jo tidligere i år, men nå er det en annen farge. Den er fremdeles god. Ja. Waxahatchee-plata, synes du den siste holder seg like godt? Jeg synes den er ternekast 10. Veldig, den er veldig god. Og den før er jo enda bedre. Ratt! Har du ratt noe ratt? Ja, her er ratt. Det er bilmusikk, det. Square Pusher. Er det nok ikke så gøy å høre på bilen? Nei, det kan hende. 20 år siden Ultraviolet kom ut, den har blitt remasteret av en far som er flink til å remaster ting. Faktisk at de spurte akkurat han da. Ja, jeg husker ikke hvilken. Loud Mastering London er det vel som har gjort det. Og så er den utvidet med noen låter. Ja. Gratulerer med dagen. Veldig bra. Square Pusher. Planet. Dette var egentlig musikk til en serie om Robin Hood, og det passer jo bra. Det er vel en sånn midt-80-talls... Jeg mener jeg husker den TV-serien som ganske dårlig. Men du likte musikken? Selvfølgelig. Altså, alt som er kommet fra familien Brennan, det liker vi. Dette er da Mare Brennan, er det søstre til Enya, det. Det er kanskje ikke... Det er Irland dette her, er det ikke det? Jo, jeg tror det. Det er ikke så mange av dere som forbinder Irland med musikk, kanskje, men det er faktisk masse god musikk fra Irland også. Coco Rosie, ifra... Er ikke de fra New York, da? De fra New York, ja, det høres. Tror du det? Høres og ser sånn ut. 2003, det er jo to søstre, søstrene og sisters. Yes, de yes, spiller yes. På tangenter og på strenger, og så spiller de også faktisk på belter, når de prater. Belter der, altså. Ja. Freaky indie pop. Robin også, faktisk. Ja. Bardo Pond spiller ikke på belter, men lager en besnærende form for psykedelisk rockmusikk. Ja. Dette er jo en klassiker fra 1999, endelig tilbake. Jeg har ikke vært å få på mange herren, så vet jeg. Bra sak, ass. Porno for Pyros skal du passe deg for. Ja. Ja, det må gjøre, ass. Det er ikke folk du ytmer på gata. Men... Eller på scenen, åpenbart. Nei, åpenbart ikke. De er livsfarlige og upassende i alle sammenhenger. De er porno for Pyros. Samling utgitt på farga vinyl i anledning Rocktober, som snart er ferdig. Ja, det var, de sa det skulle være det, og da ble det sånn Rocktober, når han kommer og sier fra Purifrain. De gjør som han sier. Dette er Foghat, live-plate. Jeg tok opp to plater med Foreigner i samme slengen, for det er det samme serien. Det er også en del av Rocktoberfest. Nydelig. Double Vision og Head Games. Vi har noe... Hvem er Foreigner-fanen i staben her på Big Deep? Det er deg. Det er meg, ja. Okay. Og Eirik. Takk deg. Iron Butterfly. Også yes. I samme Nei, serie, tror jeg? Nei, ikke i samme Rocktober? Serie, tror du. Er ikke det Rocktober det da? Det er Rhino, dette her. Ja, det er Rocktober det. Det er ikke noe med Rocktober dette her. Nei, da. Da er det en del Novemberfest, den blant her. Novemberfest ifra Rhino. Så, Iron Butterfly var litt skummel, jeg, da jeg var liten. Veldig bra. Inna Gadda da Vida, liksom. Ja, ja. Skummel, altså. Det er jo... Det er et godt håndverk, det. Det er første single som solgte 1 million, det med sånn rock. Queens første plate, når Queen i sin spede begynnelse allerede var Queen. Her er de meget gode, de første tre platene til Queen. Er kicker ass. Miksa på nytt i år, for øvrig. Så lyden er sikkert helt annerledes. Ja, det er sikkert noe ganske annet. Den låter i ganske bra utgangspunktet, og nå er den enda bedre, vet du. Ja. Har du noe tysk progg? Ja. Alfa og... Jeg er beklager. Men har du bare en liten stund? Disse går unna. Veldig populær musikk som blir solgt med en gang. Omega. Frank Sinatra, denne skrøt du at du kunne.
Ja, jeg skal ikke belemre noen med min tonekunst, men dette er Old Blue Eyes fra 1984, produsert av Quincy Jones. Det er ganske sånn corny og kul på samme måte, på samme tid. Ja. Titelgutte, LA Is a Lady, ble en videohit på MTV. Sant det. Ja. Ja. Quincy Jones omgangskrets på den tiden var jo ganske utrolig. Vi er snart ferdige. Vi er snart ferdige. Vi skal fortelle dere om at vi har hatt besøk av Embla and the Carter-daughters. Okay. Hvis bejublet verk, ja det var fint. Okay. Hvis bejublet verk off-leash nå er å finne i signert form hos din lokale platebutikk. Har du signert? Platebutikk. Nei, vi har ikke signert. Nei. Hvis du vil at vi skal signere, så må du skrive det i meldingsfeltet. Ønskes signert av Olav og eller Jakob i tillegg. Ja. Vi fikser det også. Ja, det gjør vi. Men mens vi, Olav og Jakob, på etterspørsel signerer Embla and the Carter-daughters plater, så kommer også våre venner i Flammer Dance Band. Ingen panikk, men Flammer! Det brenner! De kommer innom for å signere noen plater ja. Til dere. De har med egen pen, ikke melding om. De har med egen pen, ja. Og vi har aldri hatt signeringsrunde med Flammer Dance Band før, så... De bruker sånn svipen, vet du, som vi hadde på fløyten. Det er det de bruker. De har sånn som man brenner i den rette kula. Ja. Denne plata til Flammer er meget, meget god. Du kan nå også få den signert vel. Nå skal vi gå og stryke dressen vår, vi skal gå og stryke dressen. Nummer 4 kommer og spiller for alle i butikken. Og så er det lukket selskap etter klokken 7. Da kan du stå og trykke nesen mot ruten. Ja. Eller finne på noe annet, da. Ja. Takk for deg. God helg. God helg.